Lønn på turen til Lørenskog for å hente svensken. Så regner jeg med det blir en fantastisk helg oppe i Femund, til tross for at det faktisk er vilt rusk her. Her er Fredrik Monsen. Klar på tur. Klar til tur. Det er bra. Ja, nei, men da er vi på tur da. Tenker seg. Ja, tenker seg på tur. Ja. Dog en dag kortere enn det som er planlagt, men vi er på tur. Og vi har jo ikke noe mål med turen annet enn at vi er på tur. Riktig. Ja, jeg tenker at det må være målet i seg selv, så turen har startet, vi har nådd målet. Ja. Ferdig pakket. Er vi klar? Klar og helt ferdig. Mottatt. Måtte jo selvfølgelig komme litt regn da, akkurat det vi spilte av dragåret. Det er også så blikkstille at det er fantastisk. Det er du, Fredrik. Det er bra. Så har vi lyden på telefonen, det er forstyrret.
om du vill spara pengar så kan du bara använda kuken som tänder. Ja, og med det så legger vi på nytt ut etter å ha hatt en liten pause. Ja. Takk. Vi går plutselig videre så elendig. Men då kanske 20 år. Det får inte användas varje dag. Det ska musik. Sitta fokus. Ja, Fredrik. Ja. Da er vi ferdige med første tømmerrenna der borte. Yes. Vi har kommet oss til Lorthølet. Og utifra det jeg ser på stranden her, så skjønner jeg hvorfor navnet, ja, altså den bærer sitt navn med rette. Ja. Vi har Lorthølbua med tilhørende fasiliteter her. Det er ung
sprek fortsatt. Jeg er så stiv på ryggen. Jeg tenker på hvis vi hadde vært kommet litt sånn stiv i kroppen, da hadde disse kanoturene vært et helvete. Ja. Her, Fredrik, lorthølbua. Det er ikke mindre enn 2 utedasser her. Her kan det drites i stereo. Vi har masse ved, så vi må gjøre et sjau der. Og vi har lorthølbua med dertil egnet vedhånd. Og vi har 2 brisker, det er mindre enn 4 brisker det går an å sove på. Med madrass. Jeg har faktisk gjort noe galskap. Jeg har faktisk prøvd med noe annet enn realt utvalg. Jeg er ikke sikker på at jeg kommer til å spise her, men jeg må bare prøve her. Særlig svart. Jævla skal det fiskes. Ja. Så skal det fiskes der. Da er vi på fisketur også. Så da skal vi vel prøve å fiske da. Hvordan rota vi oss inn i det her? Ja, nei, jeg tenker på dette barneprogram, barneprogram. Det synker i sumpa. Det synker i sumpen. Ja. Ja, så sto vi her da. Og lurt på det. Det er langt på land. Godt over 9 måneder i hvert fall. Det kan jeg. Nei, har litt lite, i hvert fall hvis det skal markes. Tok du med marken? Jeg vil jo egentlig ha sekken da. Jeg vil ha alt egentlig. Jeg tenkte jeg skal fotografere, og det skal fiskes, og det skal skje mye på kort tid. Har du en teleskopsang med her også? Ut fra det jeg ser nå, så er det bare ødelen mitt som mangler. Ja.
Hvorfor det på dette viset? Ja. Ja, det er mer vakt der nede. Usikker på om det er høyeste standard som ligger lite på. Gjedde? Var det gjedde? Ja. Det er fisk. Se der, ja. Der finnes det ikke gjedde. Han ikke litt liten, kanskje? Ja, det er litt liten den her. Men, fisk fisk. Fisk er fisk. 1-0. Ja. Ja, du fikk en håv på kroken, ja. Altså foreløpig så kan oppsummere 1 gjedde, salat, skråstrek sjøgress ganger 4 og 1 håv. Ja. En dual. Ja, en del sjøgress da. En sjøgress, ja. Nå må vi videre på salat i maten nå. Ja.
Men Ja. når det er sagt, Ja. satan hvor vindstille og egentlig fint vær vi har. Det er magisk. Er det noe som skal forbauses over, så er det jo mangelen på masse krokodil. Ja. Ja. Det er litt litt av. Ja, men jeg er her. Det er det. Ja. Det er også oransje refleks. Ja. Verdens beste spiller. Altså, man har jo studert laksen, men Altså, det er jo litt sportsbasert, tenker jeg. Hæ? Ja. Dagens frokostmeny er Egg og aiken. egg og egg. Ja. Ja, men det blir bra. Ja. Ja. I dag også. I dag også. Det var en liten fare hvis det at vi skulle få i oss for lite bacon. Ja. La oss blåse faren av, hvis du skulle si det. Ja. Ja. Vi skal forlate Nord-Tølga. Vi skal padle ned opp mot Færhagen. Veldig trivelig plass å være, til tross for navnet. Da er vi på dagen som vi får gjennomført. Floating down the river. Vanedans her nede. Dagens første bæring. Den kom brått. Faktisk. Den kom også 10 meter ned i renna, så var vi der. Ja. Da var vi her da. Ja, vi har det sånn sett at vi var jævlig flinke tankere. Med alt det tyngste rett under i tankene. Ja, det er ingen årsak. Flink. Ja. Det er sant å være gutten. Ja. Takk. Det er 2 kolli til på
på land nå, og resten tenker jeg kan legge mens vi bærer. Vi prøver i hvert fall. Vi er ferdig med første bæring da. Første bæring. Ja, tror jeg. Bare sette bæring på andre bæring. Ja. To bæringer igjen i dag. Skal få det. Litt brukt. Brukt 45 minutter på den her. Ja. Neste bæringen skal gå på under halvparten av tida, tenker jeg. Ja. Vi hadde vært fornøyde, sa vi, hvis vi gikk ut fra hytta i 13. Ja. Ja, men sånn sett opp i ruta. I ruta. Nå er vi i fra Likkjønja, det her. Ja. Nå kom kartet i enden av sentrum da. En kilometer til andre enden, så er neste bæring. Ja. Ja, første stekket ferdigpadla på det dag. På bæringen her så skal vi jo helt over dit da. Så spørs hvor vi skal. Forsvart. Ja. Sånn der. Ja. Jeg tror ikke det, nei. Det blir bæring. Det gjør det. Nå er vi jo stedet her, du. Ja, er det litt ustelt her, ja. Ja. Det er altså Likkjørenna. Som er bært forbi der. Nå er vi da altså på Langkjønna.
Nå det altså så stilt igjen, skal vi høre bare øresus. Og litt fossefall bak der. Jeg har faktisk kommet til enden av langkjønna, Fredrik. Og du har rekognosert langkjønnbua og konstatert at det var noe... Altså, langkjønnbua, der jo benken, som til hør og bør, veldig lang. Jaha. Jaha. Ja. Forstår seg det, den går faktisk... Ja. Den var lang der. Han var også en fin bu. Absolutt. Og her kan vi legge mange. Det faktisk så godt med rom her. At her kan man være et helt turlag ifølge. Jeg tror, ut fra det jeg ser her, så tror jeg det skal gå meget bra. Så det tror jeg det... Hvis vi ikke klarer å padle, så er jeg helt overbevist om at vi i hvert fall skal klare å line kanoen nedover på en helt uproblematisk måte. Ja. Så da var rekken her gjennomført. Så da er det vel strengt tatt bare å hente kanoen da. Ja. Hej ho, vi hem från gruvan går. Litt rallemikk kan velge å ta med seg på tur da.
a generation of my Jeg time. tenkte på det i stad. Hvorfor dra til Tusenfryd og kjøre tømmerrennet? Når du kan gjøre det gratis i Femund. Både tørrskog og i kano. Ja. For det er ikke tvil om at tømmerrennene her er mer eksklusive enn på Tusenfryd. Ja. Det skal være sant. Skal være. Jeg må si det, som jeg sikkert har sagt et par ganger før. Det å være overskrevet, det har faktisk ikke noen verdens ting på seg. Jeg må påstå at det er værmeldingen så ikke bra ut før vi dro på tur. Det har vært et par regnskifter, og det har vært levende. Det har vært et ja. Siste natta. Skal vi hjem? Så det er bare å begynne å se inn i glasskula og se når neste gang vi kan gjøre noe sånt som det. Jeg var forholdsvis heldig med leirplassen i denne natta også.